Hva har vi her da, tru? Freestar, ja, det er det. Det her de gjemmer seg, de der The First. Ja. Ja, ja. UC Marine. You don't know who I am. Det er fordi jeg tapper very easy. Åh, jasså. He knows I'm here. To sek her, bare sjekke at jeg har på very hard, ja. Oi. Oi, altså. Åh. Noen granatkaster, tror jeg. Ok, der har vi. Damn, some of these guys are tough. Det våpnet gir meg tydeligvis større sjanse for å få medpacks på folk, men det er veldig sjeldent jeg får medpacks. Hvor er den da? Å herregud, er den helt borti der nå? Han ramler da, så får jeg se han ikke. Hun bare løper gjennom det. Ja, det er jeg jo tydeligvis. Oi, jeg begynner å mangle healing, ja. Kan, jeg vet ikke hvor vanskelig missionet er, da. Men kan det hende det er for vanskelig til de healsa jeg er. Det får vi se. Jeg har jo litt. Medpack. Ok, så det er sikkert der jeg kommer ut. Alright. Er dette her bad guy-monologen? Jeg er enig med han. Men han er litt manisk, tror jeg. Kan at jeg må stoppe den, ass. Han driver og dreper uskyldige folk. Den kan vi ikke ha nå.
Har jeg noen kule våpen, da? Åh, jeg har mye skudd på den her nå. Det er sykt. Våpen er like. Bridger? Og enda en rocket launcher. Eller granatkaster, jeg tror det. La meg lute først. Og det våpenet her skal jeg så jævlig ha, bare når det blir ordentlig oppgradert og sånn. Oi, jævlig! Det er en annen jævlig high level der borte, tror jeg, som driver og damage meg sinnssykt hardt. De driver og hopper rundt og alt mulig, disse her. Apekatter, ass. Jeg må nærmere, ass. Han der har en del damage. Og han der. Nå vet jeg hvor de er, i hvert fall. Oi. Der borte også. Sånn. Ikke så tøffe de gutta her, ass. Men dette er sprint for 500 meters while at 75% capacity eller noe sånt, så da. Tror jeg. Turret, ja. Det er det jævlige. Turret, de har mye damage. Hei!
så lett å se om det er noe loot her da. Kanskje der oppe kanskje. Miner. Jeg vet fortsatt ikke hvordan man skal bruke miner på en bra måte. Altså kanskje mot litt sånn store, treige jævler. Maybe. Jeg føler fortsatt granater er 10 ganger bedre, så mye lettere å bruke i fights. Engineering outfit. Jeg liker å ta med sånne casual outfits. Finne en som er jævla rå. Det er så bad guy monolog, ass. Cool, bro. I'ma fuck you up. Det er ikke så mye healing igjen, ass. Oi! Jeg har faktisk ikke mer shotgun ammo, det trodde jeg aldri kom til å skje. Ok. Knerte de først. Sånn, da er det clear. Oi, jævlig, ja. Ja. Sjekk hva som er nede her. Iridium? Oi, det er faktisk... kanskje nice. En stjerne på det. Kanskje det er viktig. Du har så syk damage, ass, på genneren sin. Kanskje hun får sånn very hard damage, hvis jeg har på very hard. Se på det der, da! Hun skyter en gang, så er hun nesten dev, liksom. Hohoho! Noen ganger så får jeg 10 XP, andre ganger så får jeg mye mer. 25 XP. Ja,
Oi, level. Nice. Ok, da. Melee gjør 50% mer damage, og så tar jeg 15% mindre damage når jeg har et melee-våpen i hånda. Og etter det... Vent da. You have mastered the skill? Men hva er... Åh, jeg har alt jeg trenger. Så jeg trenger bare å skille opp neste gang. Men hvorfor er den... Jeg skjønner ikke hvorfor de er sånn oransje da. Jeg vet liksom ikke, har jeg den der nå? Ok, nå healer jeg da. Jeg healer når jeg dreper folk. Da har jeg maksa den ut da. Heller ikke så mye, men det hjelper. Av! Den tåler jo mer nå enn før jeg hadde skillen, ja. Romsamurai, ass. Må du jævlig til damage her, jeg har nesten ikke heals igjen nå. Nå har jeg sitbox. Nå står den der da. Jeg gleder meg til å få en ordentlig sniper, ass. Jeg fortsatt ikke skudd på den. Hohohoho, good fuck. Ok. Ok. For en søpplete gunner. Bare bra close range. Ja, hallo? Bomma. Jeg har ikke med nades. Nærmer, ass. Heia!
Åh, det er den turreten motherfuckeren som fucker meg, vet du. Der, vet du. Hvordan går det med deg, Bjørn? Bare sitter og chiller den. Smugglers would give their right arm to have a crack at those mech parts. I've heard they go for a fortune on the black market. Her var det litt loot. Nei, her har jeg vært her. Kanskje. Her nå. Driver å mekke noe food? Nice. Jeg mekker kjøttet av spaghetti. Da har jeg mat lenge. Kan spise flere ganger, vet du. Det er viktig med mat, da. Merker det på alt, egentlig. Og så har det mye å si, jeg merker, jeg tror kanskje, jeg vet ikke om jeg har laktose, blir så muggen i humøret når man ikke heter, yeah. Nei, jeg tror ikke jeg har laktoseintolerant, men jeg tror ikke jeg tåler laktose så bra, ass. Så jeg har lyst til å ta og sjekke det hos legen. Jeg har sluttet å kjøpe brus også, det har hjelpet noe jævlig, for jeg har følt meg så dritt den siste uka, og så har jeg drikket Pepsi Max som vanlig da, 1,5 liter om dagen nesten. Men så denne uka her, det var forrige uke jeg hadde Pepsi Max. Men denne uka her har jeg ikke kjøpt noe brus, og det er sånn der, jeg vet ikke om det har noe med det å gjøre, men jeg føler meg mye bedre, ass. Det er så mye rart. Den og den. Vann eller faris, ja. Det er viktig å ta vare på seg selv, ass. Sånn! 200 IQ! Ja. Det er ikke noe tvil om det, ass. At det er digg med brus. Sånn. Jeg burde bare bruke den her, jeg har så mye skudd. Jeg kjøper brus og sånne på FH. Sleep. Nå får jeg XP-boost. Legger seg midt i fighten og sover. That was amazing. Kaffe, kakaokopp på stasjonen nede i gata. Ja. Jeg prøver å drikke minst mulig koffein, for da sover man så jævla mye bedre.
Ja. Nå har jeg faktisk lest at at det er det som er bra for å holde varmen i kulda, det er å drikke kald drikke. Og på sommeren er det bra å drikke varm drikke. Fordi at da justerer kroppen seg etter temperaturen lettere. Så det er egentlig unintuitivt, det man driver med. Man vil liksom bare ha den der forskjellen da, sikkert. At hvis det er varmt så vil man drikke kaldt og omvendt. Men det er jo egentlig ikke sånn man holder varmen best. Eller sånne ting da. Motherfucker. Og det er bossen. Dere har drakk lunka vann i sommeren på jobb. Digg med romtemperatur. Ja. Altså det er jo egentlig... Det er jo digg med kaldt vann. Jeg drikker bare kald drikke egentlig for det meste hele tiden, men... Det gir mening da, for jeg leste det i sånn illustrert vitenskap eller et eller annet. Og det gir jo mening at det de skriver om det da. Også melk er tydeligvis mye mer hydrerende enn vann. Og du må ikke så pisse helt det. Det er mye rart ass. Yeah. Altså det er ikke sånn at man skal gå rundt og tenke på alt mulig sånt noe hele tiden da. Men jeg synes det bare er interessant da. Oi! Ok. Det er den gunneren her, den konkurser. Det er sykt da. Fuck. Bare vanlig vann fra springen hydrerer nesten ikke. Prøver også å unngå salt, for det er tydeligvis verre enn sukker når det gjelder sånn focare og sånn, blodomløpet. Klogger opp hele dritten. Så jeg har sluttet med salt på sosialt, ass. Men det er ikke sånn at jeg går rundt og dømmer folk som spiser salt og sånn. Det er jo... jeg gjør det bare for min egen del, liksom. Calibrated lawgiver. I don't give a fuck what anyone's doing. Hvordan er det? Calibrated lawgiver. Det er noe sniper-greier vel. DMR. Bare uten sniper-sikte. Med vann så blir man så jævlig pissatreng. Det er det som er hovedproblemet mitt, ass. Så jeg digger det, men... Drikker mye vann. Det er mer for å bare rense kroppen. Føles i hvert fall sånn ut.
Yo, man. Hey, I can't believe it. You just took on some of the best mercenaries in the Freestar Collective and cut right through them. Hell yeah. If we'd have had more like you in the war, we could have planted our flag in New Atlantis. The war ended a long time ago. Not the way it should have. Of course, I can't expect you to understand what we sacrificed, what we lost. You don't know what it's like to look around and see the faces of warriors who trusted you to lead them as... Han har sånn crazy PTSD, han, som har gjort at han har blitt sånn militant anarkist. From limb by monsters. I saw mech pilots cooked alive in their cockpits as their machines burned. Those deaths didn't have to be meaningless. But spineless leaders gave up on us, even when victory was within our grasp. We've both seen our share of hell. It's whether or not we allow those awful memories to consume our souls that defines who we are. You have no right to judge me. You think hurting innocent people will avenge your fallen soldiers? Innocent? Nobody is innocent while they allow corrupt leaders to take control. The Freestar Collective has lost its way. The dream that we fought for died a long time ago. Who hired the first to seize the farmland and why? You really want to know? Because you might not like the answer. Last chance, deputy. You can walk away right now and remain blissfully... Nah, I'm a red pill, motherfucker. ...fight for a noble cause. But if you still want the truth, I'll shatter that illusion for you. Jeg har ikke noen illusjoner, jeg er her for meg selv. Quit stalling, I won't ask again. You won't have to. Not long after I started the first, I was contacted by a man who said he represented someone wealthy and influential. I refused to work for a shadow client, so he agreed to set up a meeting. Imagine my surprise. Ron Hope showed up. He offered me a lucrative to take possession of certain farms throughout Freestar space. Som er med på sånn council, eller guvernøren, council of governors, eller noe. What was so special about those farms? All I know is that after we cleared the place out, Hope was sending in some kind of machinery. Our job was to make sure nobody saw the operation. How does the Stone Hope tech ship tie into all this? To keep the Rangers off the scent, Hope wanted to hit a lot of places quickly and finish whatever he was doing before word spread. We needed another ship to meet his timetable, so he gave us the intel necessary to steal one from his factory. It also let him play the victim and keep suspicion to a minimum. Må jeg si den der? And you saw the chance to get revenge on Freestar Collective. The credits were good, but yeah, getting some payback was the real reward. Was it worth it all? Do you really think you accomplished anything? I'm bringing you in. Don't bother. We're trying to take you in quietly. Violence is not the answer, Major. I'm gonna make this easy for you, deputy. I'm gonna die the way I lived. Weapon in hand, no compromise, no fear. Am I persuading? First, here, take this. Use oh, no, it to cut out us, no? The weakness rotting at the heart of the Freestar Collective. Are there evidence mot the Ron Hope? And it will come. The Collective needs to be strong. Now my unit's waiting for me. And I'm gonna report for duty one last time.
Til Valhalla! Alright. Bare å lute bitchen, da. Sånn å lute her borte. Clunky movement, ass. Hvertfall på third person. Han har vært her. Stikker herfra vel? Litt rande reward. Så må jeg huske å kjøpe mye healing. Se, det var den døra jeg sa vi kom ut av. Akkurat der også. Kjenner sånn Skyrim-vibes, vet du. Men det her er bra, da. Altså, han Ron Hope. Han er bad guy. Og jeg misser aldri en sjanse til å ta ned en av den rich motherfuckers. Nobody's here. Må ha litt å selge også. Eller hvor mye penger har jeg egentlig? 133.000. Begynner å hjelpe nå. Men noen av de skipa koster sånn 300.000 og sånn da, så det er sikkert ikke så veldig mye egentlig. Captain Tim. Hello. Jo. I am satisfied to see that you survived your most recent... Spillet her? Tror du hadde hatt det gøy med det, selv om det er mye piss. Men jeg tror å laste ned mods er en jævla god idé, ass. Jeg har bare ikke giddet å satt meg inn i det enda. Men jeg tror det spillet her blir så mye bedre med litt rande modding. Sånn som nesten alle spill. Fordi game developers vet at de ikke trenger å lage spill ordentlig engang, for de vet at moddere sitter klare til å fikse spillet deres for dem. Jævla gribber, ass. Lurer ikke meg. Nå har jeg ikke noen markeren igjen. Valo, det er det jeg skal. Nå er markeren borte, liksom. Det er så jævla piss, ass! Hæ? Nirvana? Skal vi dra til Nirvana, eller? Ja, der er den plutselig. Det er bare jeg som er blind. Skjønner ikke hva som skjer. Trykker bare på ting.
Hope Town, the cowboy city. I picked up something you might be interested in. Okay. The two of us make quite the pair, eh? Do you have anything interesting for I me? I certainly do. It's all yours. Yeah. How are you feeling about our marriage? You support all of my dreams and aspirations. Who could ask for anything more? Jeg tror jeg gjerne seg begge. If it keeps us... Ja, det er sånn jeg har spurt om 100 ganger det. Så er det våpenbutikk her borte. Bare se hvordan den der ene outfiten jeg fant der. Hva jævlig, ja. Gå bare med sånn vanlig, ja, nå. Sånn. Yes. You ready to do some business? Hell yeah, brother. Først, så skal vi selge litt skit. Jeg har ikke prøvd den der Magpuls enda, men good shit. Jeg bruker aldri grantkasteren. Har jeg en annen sånn Equinox gunner? Har jeg ikke det? Har jeg ikke det? Må kjøpe litt annet. Først skal jeg bare sjekke hvordan ammo jeg trenger. Få bildet av gunnerne da, for faen. .45 mm. Det er .43. Da er jeg disk enda. Ja. Bare lever der. Tilfelle. En shotgun. Er det den? Nei. .15 × 25 shells. You ready to do some business? What are you looking for? Sånn. Vi selger litt mer. Jeg var sikker på at jeg hadde en sånn der Equinox equipa, men kanskje jeg ikke har det da. Da må jeg velge litt, ass. Det der er jævlig nice, da. Da selger jeg den der... Den der. Selv om den er nice, den også. Den der har jeg så mye ammo til, og den trenger jeg. Spacesuits. Bare selger her. Vet, 17 shrapnel grenades, det må jeg begynne å bruke. Hvor ser jeg mass? Eller veier det kanskje ingenting? Jo, der da, mass. Ok, så det veier litt. Sånn. Hva er det jeg har nå? 20% oksygenkapasitet. Den der er nice å ha. Resources veier 25% mindre. Så jeg bare har den. Putter den i skip eller noe. Ja, det er det her som veier så mye. Alle de der.
Sell from ship. Ok. Da skal jeg ha en del kuler til den der gærne gunneren der. Ja.